Ja, da står vi her med FUO-trener Ørjan Heiberg. FUO har akkurat slått Skjetten 3-2 i en utrolig spennende fotballmatch. Hva er dine tanker om kampen? Nei, jeg tenker at det en kjempeinnsats og en bra og fortjent seier til gutta. Vi står på i samfunnet 90. Åpner kampen på glimrende vis og tar ledelsen tidlig. Vi skårer 2-0 i første omgang, vi kan skåre flere. Så blir vi enige i pausa. Skjetten har ikke skapt noen ting, så vet vi at det kommer en bedre Skjetten-lag ut i andre omgang, som kommer til å trøkke oss med langballer og dueller. Vi prøver å rette på det. Kommer litt skeivt ut i andre omgang med et baklengs uheldig baklengs der. Og da blir vi trøkka en periode, og så får vi lempa ballen litt inn bak dem og får tak i noen andre baller, som gjør at vi kommer oss til en ny målsjanse for Preben, som setter 3-1. Veldig viktig mål. Da håpa jeg at lufta skulle gå litt ut av Skjetten, men det gjorde de ikke. De fortsetter å trøkke og trøkke. Så det jo tidligere FUO-spiller Ole Christian Moldshaug som skårer på et fantastisk frispark. 3-2. Og da blir det trøkk de siste 10 minutta. De står og dunker ballen inn i boksen på en 5-6 digre spillere. Men vi står løpet ut og er både dyktig og heldig, så ender det 3-2, og vi vinner vel fortjent, etter min mening. For det kunne vel ikke bikke begge veier, men begge lagene hadde store målsjanser på overtid. Men alt i alt så er det vel kanskje fortjent at det er FUO som vinner? Ja, jeg noterte 9-4 målsjanser til oss. Og de målsjansene de har, de kommer helt på slutten. Vi har både sjanser i første og andre omgang til å doble ledelser og til å gå på føringa med 2, 3 og 4 mål. Så det er litt udyktighet av oss. Og det er sånn når det er så varmt og det blir lokaloppgjør, så er det ikke alltid vi klarer å tenke kaldt, og da smeller det inn bak. Men vi står distansen ut i dag og tar en meget viktig seier. Og dette er jo sesongens første, eller vårens første seier i et lokaloppgjør. Det smaker vel kanskje ekstra deilig? Ja, vi fikk jo kjørt oss mot Lørenskog og tapte 5-0. Det var ikke noe godt. 0-0 mot Skedsmo var vi brukbart fornøyd med i den situasjonen vi var i da. Skedsmo er serieleder. Men det var ikke noe tvil om at vi var nok ørsmå favoritter i dag, og vi skulle ut og vinne nå. Det smaker litt. Litt ekstra deilig når du slår et lokalt lag. Nå, dere FUO viser fremdeles at dere er i god form. Nå er det 18 poeng totalt, og det er to kamper igjen. Og det er vel vil du si at dere er innenfor det som var forventningen og ambisjonen? Eller hva tenker du om det? Ja, altså vi vil jo alltid ta 3 poeng. Og så er det sånn i fotball at du klarer det ikke hver gang. Vi sleit litt i starten, og så har vi hatt kjempeprogresjon både i prestasjon og i poengfangst nå på de 8 siste, med 5 seier og 2 uavgjort, og så et tap mot et godt Lillestrøm 2. Så vi er i form. Det er viktig å ikke hvile nå. Vi har 2 kjempeviktige kamper før sommeren. 2 tøffe bortekamper. Mot Harstad først og Tromsø 2. Der skal vi ha med oss 6 poeng før sommeren. Da ligger vi kjempegodt an. Greit. Da sier vi takk til FUO-trener Ørjan Heiberg.